God dag, mitt navn er Victor Karl Gravdal. Jeg studerer elektroingeniør på NTNU i Ålesund, og temaet i dag er campus. Det jeg liker med Ålesund campus er at det er veldig moderne og nytt. Det er ingenting jeg føler på dette campuset som ser gammelt ut eller er gammelt. Det er veldig fine lokaler der du kan sitte og gjøre lekser, og det er forskjellige skjermer du kan bruke til hver tid. Mange sitteplasser i forhold til elever på skolen. Iblant er det greit å ta seg en pause og for eksempel spille bordtennis eller gå i kantinen. Campus Ålesund består ikke av så veldig mange bygg i forhold til andre campuser, som gjør at du ofte har forelesninger i nærheten av din forrige forelesning, som er en stor fordel. Jeg personlig er i hvert fall veldig fornøyd med Ålesund campus og synes dette er en fin og moderne campus som egentlig ikke mangler noe som helst. Og takk for meg.